yapmış gibi polisi bir dar. Yada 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 masa. Raptayın ola. Üşüttü mas. Son. Är det bra? Ja, det är bra. Litt sterkt, da. Syns du det? Syns ikke det, da. Ja, han var litt sterkt, da, men jeg gjør. Det er bedre enn det der. Lyse. Ja, vil du ha det lyse, da? Nei, jeg har ikke lyst til å ha det lyse. Men da, Se, nå kan folk se på oss til og med. Hallo, verden. Måtte du? Ja, men det ble meg våken nå, da. Ja, ja, Vidar, da var det frokost på meg, og du vet det. Ja. Da var det frokost igjen, da. Mhm. Hvorfor har ikke du noe? Jeg har spist oppi. Har du spist? Ja, jeg har drukket opp. Før meg? Ja. Hva søren? Jeg er sulten. Spiste du før med? Ja. Men vi pleier å spise frokost i lag, vi. Gjør du. Hva vil jeg ta for noe da? Spiste du før med? Skal du klage over alt? Ta og spis nå og hold ja, fred. Ja, greit. Skal ta grøy da. Jeg er glad for at de spis. Det skal jeg være veldig glad for. Du, ja. Ja. Ikke i. Du skal være det. Jeg er glad for det. Ja, bra. Du sa at de skulle være det. Hørte feil. Sorry. Ok, ok. Spis maten din. Ja, jeg skal. Drikk med den kaffen din. Du, ligg unna. Ligg unna kaffen din. Det. Skjønner ikke at du liker deg. Jeg elsker kaffe. Ja, jeg har forstått det, men jeg skjønner ikke hvorfor. Det lukter dritt. Ja. Det gjør det. Er det godt? Kjempegodt. Pannekake er jo godt. Pannekake er kjempegodt. Ja. Kaffe er det beste i veit. Du, ja. Ja. Nemlig. Men normale folk som meg, gjør det ikke. Gjør det ikke. Ikke la meg ta denne samtalen her igjen. Ok. Samme tema, jeg gidder ikke. Nei, da bevares. Takk skal du ha, du. Du er ferdig, da. Ja, det er det. Kan du ta med min også? Det kan jeg, vet du, min herre. Tusen takk, min herre. Ingen årsak, du. Din skvadron. Ja, takk skal du ha, min gamle banan. Jeg kommer ta sånn under buksa. Ja, Du vet jo, Tarzan sitt brøl. Ja, jeg kjenner han sitt brøl. Ja, ja, det er greit nå, Vidar. Hallo, vi er nabo her. Vi skal få noen naboer på døra våres. Hva faen? Vi kan jo få klager. Tror du de hørte det? Det kan godt hende. Hvordan ikke tror du de går? Ja, ja, men det er jo sånn den der Henriksen nede i B-oppgangen, han gjør jo denne med kona siden han. Han har jo sånne lyder han, vet du. Ja, han gjør det, vet du. Ja, med hun Gunda. Gunda, ja. Ja. Er hun, ja. Ja, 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 han blir noe på dem. Men nede i underetasjen, da? Ja, det er med dem. Bare om ikke jeg tror at vi har begynt med sånne ting. Ja, jeg håper ikke det, ja.
Oppe i Kina, vi går ut en gang, så kommer de ut og spør. Ja, har dere begynt med sånn her? Faen, altså, tror de det? Jeg vet ikke, jeg håper ikke det. Faen, jeg må slutte å tro det der om oss. Så vi har prøvd å forklare for alle naboer at vi er ikke homofile. Og så, det må de prøve å forstå. Det må de prøve å forstå, ja. Jeg lurer lei av å høre om det der. Men du, jeg må si noe, kompis. Ja, hva da? Jeg syns nå, i det siste, at du har begynt å drukke veldig mye øl. Syns du det? Ja, jeg syns det. Jeg syns det ikke. Gjør du ikke? Nei. Du sitter nå her og super nesten hver dag, uansett om du er her. Er det i drikker da? Nei, det er jo fra Carlsberg til sånn der, hva heter den gule igjen? Det var, hva heter den gule drikka igjen? Breezer. Breezer, ja. Og så sitter du og drikker andre ting, og øl og Tuborg sitter du og drikker og, og så, du drikker jo ikke bare én alene, du drikker jo flere samtidig. Det har jo vært sånn at du har blitt dritings til og med. Har vi blitt det? Ja. Hva er det du har begynt med egentlig nå? Begynt med? Ja. Jeg har ikke begynt med noe, eller har jeg? Du har blitt helt hekta på øl. Syns du det, altså? Jeg syns det, altså det er jo greit det, altså ta seg en øl av og til hvis man vil kose seg på helg og sånt. Men å sitte og drikke 4-5 øl hver dag, inkludert helga, da er noe rusk hakkenes gale, altså. Mener du det, altså, Vidar? Ja, jeg mener det. Så det må ta en slutt, altså. Det er ikke bra for det, det er ikke bra for kroppen. Men altså, jeg tenker liksom, hvor mye har det blitt nå da? Veldig mye har det blitt. Husker du antallet? Og så jeg tror jeg har telt at du har drukket, så har ukene helgen som har vært 64 øl til sammen. Å herlighet, er det sant? Ja, det er sant. Å herlighet, det her trodde jeg ikke. Har jeg drukket det til sammen? Det har du. På en uke, sa du? Ja, på flere uker. Flere uker. Ja. Å, herregud. Inkludert jula. Kroppen min begynner å visne. Jeg ser det. Fy faen, du er hårette også. Nei, slutt å ta meg på. Faen, slutt. Du er hårette, da. Ja, jeg vet det, men slutt. Du ser som en apekatt. Alle mennesker stammer fra aper, begynner. Ja, en jente har ikke så mye hår. Nei, men det er forskjell på hun og han, da. Ja, men han kan jo ha litt neden til det. Ja, men det har jo alle jenter. Slutt med det, vi sitter med frokostbordet, faen. Vi er ferdige, slutt. Da, du har snart drukket kaffen. Ja, jeg drukket kaffen. Du drukket noe, da? Ja, jeg drukket noe. Ja. Så hva er problemet, da? Altså, jeg er ikke redd for å snakke om kjønnsorgan og sånne ting, men det passer ikke. Det egner seg ikke å snakke om det ved frokostbord. Det er bare det, liksom, altså, det. Det passer ikke, rett og slett. Og jeg skjønner ikke, altså, vi bytter på forskjellige emner, liksom. Hvorfor kan du ikke bare holde til et emne om gangen, liksom? Jeg blir litt forvirret, jeg. Jeg skjønner ikke, da, Vidar. Hva mener du? Du må nå bestemme deg noe snart. Hvilket emne vil du ta? Du vil ta øl, ja. Men så begynner du å hoppe over til det, men det skjønner jeg ikke. Hva vil du skal svare, da? Jeg trodde også at du var moden nok til å snakke om det, da. Men, ok, det er greit. Hvis du ikke vil snakke om det med frokostbordet, så er det helt greit det. Jeg forstår det. Det er orden. Men jeg trodde at du var moden til det, da. Jeg trodde det. Men greit, vi skal glemme det temaet her. Vi skal ta et nytt tema. Bare fortsette videre. Men du kan, da. Så, hva har du lyst til å prate om, da? Vet du hva? Jeg er ikke tida lenger til å snakke med, for jeg skal på jobb, så vi snakkes til deg. Men Per-Arne, en ting. Jeg må skifte, for faen. Ja, men du skal ta ut oppvaskmaskinen. Ikke tida. Jo, det skal du. Du har tatt ut så mange ganger. Nå skal du gjøre det. Jeg har tatt ut av denne oppvaskmaskinen flere ganger nå. Og han trodde at jeg skulle ta koppen hans igjen. Nei, det gjør jeg ikke. Jeg får ta selv. Jeg er ikke noe slave. Heller. Det er jeg ikke.
Så får jeg gjøre det i dag. Nå har jeg tatt ut, skal vi se, 4 ganger. Han har tatt ut 2. Så skal han pine meg for å ta igjen og så. Det er det som er ferdig. Jeg håper ikke at han kommer til å springe fra oppvaskmaskinen sånn som han gjorde før. Jeg er snart ferdig, Per Arne. Per Arne! Ja? Jeg er snart ferdig. Du skal ta oppvaskmaskinen før du drar. Ja, men jeg må springe. Nei, du skal ta oppvaskmaskinen før du drar. Jeg har tatt den 4 ganger. Du har tatt den bare 2. Nå skal du ta den 3. gangen. Altså som er din gang. Ha det! Nei, men i helvete! Per Arne! Ja, Vidar. Gitt hva for jobb nå? Maskina, ja. Ja, du skulle ta den, du. Ja. Jeg skal bare ta den. Jeg skal ta den med. Ja, bare ta ut noen maskiner her en gang iblant. Det må nå tas på plass. Det må jo det. Der også. Den er klart at han har skuldret en del han har gjort, så den kan gjøres igjen. Det må gjøres dette. Jo, ja. Ja, ja. Nå må ta ut av maskina. Det er ikke så flink å gjøre det ofte, men det må nå gjøres. Sånn er det nå. Sånn, det var det, Vidar. Da jeg tar ut av maskina. Flink. Jeg synes du fortjener en belønning. Hva er det jeg skal ha da? Hva du skal ha nå? Vi snakket om alkohol. Jeg vet vi snakket om det, men jeg har fortjent det litt, synes jeg. Jeg skal ikke drikke så mye. Jeg vet at vi snakket om øl. Ja, ja, øl. Ja. Det er jo vin. Men det er fortsatt alkohol. Jo, jo, men det er det her så ille, da. Altså, det er jo bare en babyfjes, dette. Det er som en liten babytær. Jeg tror ikke det, du. Nei, hva du gjør? Du, trosser du meg? Du er avhengig, det vet du. Jeg har ikke abstinensa, har jeg sagt. Du drakk, hva jeg sa, 64 øl til sammen. Ok. Med kanskje litt vin og sånt innimellom. Ja, det kan være. Ja. Så du får ikke lov. Eller så må jeg ta med til legen. Ok. Ok, jeg skal ikke røre noe i. Bra det. Ja.
så lyst på alkohol. Kanskje jeg skal skrive et lys. Sånn. Shangri-La, Shangri-La, Shangri-La. Mamma mia. Men hva i helvete, Per-Arne? Hvorfor ligger du på gulvet? Du... Har du drukket vin? Når du ikke skulle ha alkohol i det? Nei, faen altså. Vet du hva? Helvete, altså, du hører jo ikke. Du får banne unge. Kom du opp? Hæ? Du, kom du opp med en gang? Hæ? Hva skjer? Hæ? Hvorfor ligger det? Hæ? Har du... Har du... Ja, faen. Åh... Du har ikke hørt en dritt hva jeg har sagt? Du har vært borte? Og to føtter. Faen altså. Helvete. Jeg sa at vi ikke skulle bort i vin og øl. Og så hører du ikke etter. Vi skal høre på det hele tida. Men det hører jo faen ikke på meg. Helvete, altså. Ta på en TV-skjorta. Hold det opp. Du er så utrolig. Går inn der og ut der. Men med meg så skal du gå inn begge ørene. Men du får jo faen ikke med deg noe. Sett den vin-grosset på det. Dette og sånn. Helvete også. Per-Arne også. Det er liksom det mest fornuftige av oss. Og så gjør det sånn. Du også, Per-Arne. Du er faen med noe for deg selv. Kan du holde på meg? Altså, jeg prøver å kose meg bare litt. Ta med ro. Du, skal ligge på sofaen i natt. Du har vært så slem. Du snakker til meg hele tiden. Du sier at jeg skal høre på deg. Du lovte at du skulle ligge unna øl og alkohol. Og så gjør du ikke. Ler du? Adja-badja-adja-badja. Ok, ok, nei. Ok. Hva du gjør? Hallo? Legg til den der. Nå, med en gang. Mamma! Sugar til mamma! Reis, så det er helvete spøtta dine. Mamma! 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 Vil du skram? Vil du skram? Vil du skram? Skram med vi i dag!
Lekte så slemmer. Hvordan går det videre? Nei, jeg litt skuffet over deg nå. Du det, du? Japp. Jeg det. Men hvorfor du så skuffet da? Hva tror du? Ja, det ja. Ja, men jeg har blitt bedre nå da. Om du fjerner alle alkoholen, så det bra. Forløpig så må jeg det, ja. Ja. Men jeg er bedre nå da, så tusen takk, Bine. Ja, men kanskje du skal dra til legen nå? Ja, jeg skal gjøre det i morgen. Det er bra. Det er bra, ja. Så det er ikke bra for deg, det der? Nei, det er ikke bra, nei. Du lå på gulvet? Ja, jeg var avhengig, ja. Du hadde helt rett. Ja, jeg hadde det. Så kanskje du skal begynne å høre litt mer på meg, når de skal høre på det. Så kanskje det er på tide å ta ut gøyre på øra og høre på kompisene sine også, i stedet for å være at du skal være den som er sjefen. Slepp i meg, sånn som det der. Ja, jeg forstår det, Vidar. Jeg skal høre mer på deg. Det er stor pris på. Ja, det er godt. For det er ikke lett for meg det her, eller? Nei. Å se kompisen min ligge på gulvet, sånn som det der. Dritings. Ja, da får du ta der, ja. Ja. De gikk midt på natta og drar på bilen. Ja. Herregud. Ja, ja, men nå er det historie. Nå er Per Arne tilbake til sitt gamle jeg. Jeg får håpe det. Han er jo det, vet du. Jeg får håpe det, at når vi går til legen og kommer tilbake, så gjør det samme. Vi skal på timen i morgen, så det blir bra med. Ja. Så det blir bra. Jep, jep. Vi tror vi går legen litt nett for. Gjør det du. Jeg er ikke helt sikker på om han holder det han lover. Men vi får noe se da. Hva den der ungen Per Arne gjør neste gang?